يلا Ja da! Høske? Ja. Vet du hva jeg fikk mink på? Hæ? Vet du hva vi fikk mink eller hen på? Hva er det huske? Møresing. Nei, jeg vet ikke hva det er. Stor enn til og med, Tommy. Ja. Har du stengt av det? Nei. Jeg kaller det elverensning. Herre min alt. Det er noen oppvarer det, i hvert fall. Ja, der er han inne med lov. Nei, det er jo ikke sånn. Ja, veldig spennende. Det trenger ikke mye. Det er fin, den fjellet. Ja, men det er større enn jeg trodde. Ja, jeg har stengt av mot. Det er svår å se. Ja. Det er bra, så du ikke holder på kun. Du vil ikke bare være optimisten. Å,
var lus på den i hvert fall. Ja da! Følg med lus. Vær så god. Kjempefin laks. Først en tregren, og så en laks. Kan det bli bedre? Nei. Men den må du være bomsikker på at du får den i hovedet. Bare vent på den nå, og så... Ja, du drar inn den. Den hånden. Ja. Oi! Den var veldig! 12 kilo, gutter! Her er det her! Det er 16 år, sånn. Å, fy! Det var julegris! Takk! Takk!